Hei, og velkommen til Jack og Mossens MMA-hjørne. I dag så går vi gjennom helgens UFC, UFC Fight Night 167. Hvor hovedkampen var Jan Blachowicz, det det som man sier det kanskje? Ja, noe sånt. Mot Corey Anderson. Ja. Vi går bare gjennom hovedkortet, og så får vi kanskje noe innspill fra siden fra Benny. Ja, det regner med at vi får. Om vi starter lengst ned på kortet, Mossen. Lando Vannata mot Yancy Medeiros. Mm. En fantastisk kamp, etter min smak. Jeg holder helt med. Det var en veldig, veldig spennende kamp, hvor jeg følte at Lando Vannata, han var jo... Ja, han ble et problem, så Yancy Medeiros prøvde å ordne opp i. Ja. Og alt ettersom i kampen, så fikk han litt... bedre utdeling, men jeg synes allikevel at Lando Vannata var den som gjorde det bedre jobbet. Han hadde lette, fine bevegelser, hodebevegelser og ja, kjappe, fine kontringer, og det var vanskelig for Medeiros å få feste. Jeg er helt enig. Vannata kom ut i første runde, og det skal sies at Medeiros hadde en ganske stor rekkeviddefordel. Mm. Men Vannata holdt hendene nede og nærmest tånta Medeiros til å komme og angripe. Og ja. Lett på beina, bevegde seg inn og ut, brukte sparkene sine og kontra med fantastisk boksing både til kropp og hodet. Slo uten å bli truffet og så uslåelig ut i første runde. Mm. Andre runde fortsatte litt i samme spor. Han begynte å blande inn litt bryting etter bestilling fra hjørnet sitt. Mm. Noe som gjorde at Medeiros måtte tenke på flere ting. Og så begynte Vannata å bli litt grann, ikke sliten, men han hadde litt mindre energi. Mm. Og hodebevegelsene var ikke like teite utover mot slutten av andre og ut i tredje runde, men kom klart best ut i alle rundene likevel. Ja. Nei, jeg er enig. Spennende og kul kamp. Vi går videre til neste. Det er en fluvikskamp mellom Rogério Bontorin mot Ray Borg. Det skal sies at dette ble en catchweight ettersom Ray Borg ikke klarte vekta. Återigen? Ja. Mm. Har vi noe innspill derfra, Benny? Ja, dette er jo fjerde gang han misser vekt, og han hadde jo sagt på forhånd at hvis han misset vekt en gang til, så skulle han legge opp. Det gjorde han ikke. Men han har jo tross alt ikke fightet på en stund. Jeg mener å huske at siste gang han var lined up for en match var da Khabib tok belte mot Alai Quinta. Da kastet jo en viss Conor McGregor inn en tralle i vinduet som endte med å skjære opp øyet på Ray Borg. Og han har ikke fightet siden. Men jeg mener ikke at det er en unnskyldning for å ikke klare vekk nå heller da. Så ja, det var en god kamp. Men allikevel så føler jeg at når han ikke har klart vekt fire ganger, så burde han kanskje se å gå opp i vektklasse. Takk for det innspillet, Benjamin. Kule fun facts også. Da, ja, altså, jeg er helt enig med det der. Og nå misser han jo vikt, men skal vi gi han litt cred, så hadde han et helt sinnssykt takedown game og driv, og den brytingen han viser opp i denne kampen, det er vakkert å se på. Så jeg koste meg, selv om det er klart at han ikke skal ha like mye cred som han ikke klarer vekta. Ja, det skal sies at motstanderen hans så ut som å være den som var størst fysisk, i hvert fall. Selv om det var Ray Borg som ikke klarte vekta. Ja. Men han hadde, som du sier, han hadde fantastisk bryting, kontrollert hele kampen ved hjelp av brytingen sin. Så ut til å ha litt vanskeligheter i starten stående, men fikk det over til en bryte-grappling-kamp ganske raskt, og holdt det der gjennom hele kampen, ja. Og vant alle rundene, til og med en dommer som ga han 2-10-8 runder. Mm. Ja, vi går videre til lektviskampen. Kveldens første diskvalifikasjon via et ulovlig kne på en motståndare som er på bakken. Det var kampen mellom Brooke Weaver og Rodrigo Vargas. Ja, altså, jeg følte at Vargas var den som styrte denne kampen innledningsvis, så dessverre så slutter det ikke så bra når han
ja, då knäer Brooke Weaver mens han sitter på rumpa och dessutom klager till domaren efterpå. Ja, det var ju egentligen Vargas fightade ju jättebra. Höll distansen, traff någon gode kroppsspark, och det var ju det som också gjorde att Weaver blev nödt att ta ett knä, och så han sänkte Weaver med ett kroppsspark, något som gjorde att han falt ned, och så var det då han följde upp med det knä till till huvudet, som i och för sig var olovligt, och så hade han en lang protest till domaren om att han ja, att det var lovligt. Ja. Men ja, det var det inte. Får han lära sig av det till nästa gång om han får fler chanser i UFC. Ja. Vi går vidare till kvällens damekamp. Det är kampen mellan Montana De La Rosa och Mara Romero Borella. Och i den kampen så har jag lyst att höra Benjamins åsikt. Ja, det var jo ikke akkurat med spennende kampen på kortet. Det var en kamp som gikk veldig fram og tilbake. Første runde havna jo med at 50% av runden hadde hun ene ryggen, og så mistet hun posisjonen og ble tatt ryggen på selv. Sånn helt i farta, husker jeg ikke helt hvem som vant. Men alt i alt en helt ok kamp som endte på decision. Det var Montana De La Rosa som vant over Mara Romero Borella. Borella som er italiensk. Ja, hun hadde i hovedsak en stående bakgrunn, så det ut som. Men klarte ikke å få så mye utdeling for det, ettersom kampen havnet på bakken flere ganger. Og da det var stående, så var hun så redd eller forsiktig stående at hun ikke ville bli tatt ned. Så hun fikk ikke utløp for sitt stående game heller. Så det ble en litt sånn avventende, ikke så veldig underholdende kamp, dessverre. Med det sagt så går vi vidare till nästa kamp som är en welterviktskamp. Kvällens andra olovliga teknik som leder till diskvalifikation. För denna händelsen så är det en kamp, överlåser det mellan Diego Sanchez och Mikael Pereira. Och Pereira har ju haft en spännande eller haft ja, en spännande kamp i UFC tidigare, hvor han kör mycket backflips och väldigt mycket rara grejer, men det ledde ju till att han tappade sist kamp, så han blev sliten. Hvis jeg husker riktig. Det stämmer, han tappade på poäng sist kamp. Ja. Och denna gången så var han lite mer avslappet, inte lika mycket galskap. Och ja, styrte egentligen kampen ganska grejt mot Diego Sanchez. Man såg styrkeskillnaden, man såg att Diego Sanchez rygga väldigt mycket, hamnade med ryggen mot buret och ja, prövde på någon nedtagning men var inte närheten av att få han ner, och sakta men säkert så blev han bara mindre och mindre och Pereira växte och växte. Ja, det var tydligt att Sanchez inte hade så väldigt mycket att komma med i den kampen. Han hade någon angrepp för han går framöver och slår som han prövde på. Han fick inte så mycket uttällning för det, och så prövde han på brytningar som du säger. Men desto längre kampen varte, desto svårare blev det för Sanchez, och han var på god väg till att tappa den kampen. Da händelsen inträff. Ja. Det var ju det att Diego Sanchez också jag husker ikke situationen som ledde upp till det, men han sitter på rumpa och får ett knä i trynet. Och Diego Sanchez, han skönte att den här kampen håller jag på att tape. Ja. Hvis jag vinner den här kampen på diskvalifikation så får jag mer pengar och jag slipper juling. Så han tog avgörandet som antagligen var klokt att säga nej, där stoppar vi. Men det ska sägas att han blev slått ut av det knä. Han virka först så han var på väg till att bli slått ut av de slagene, ja. Och så var det knä
altså det var prikken over i'en at ja. Han ble, han var et sekund bevisstløs der, ja. Samtidig som han fikk et stort kutt over øyet, så det er helt forståelig at han... Helt forståelig, men det nøya, det er ganske gøy når han spør dommeren, hva skjer hvis jeg ikke fortsetter? Vinner jeg da? Sånn nok. Han vil ikke svare av dommeren. Men jeg lurer på, hva synes Benny om dette? Ja. Jeg synes at denne situasjonen her ikke var i nærheten av like ille som Vibor Vargas-situasjonen. Pereira styrte denne kampen egentlig helt frem til han landet det kneet. Og måten det skjedde på var jo at han brukte tie-clinchen veldig mye, på grunn av han var mye større enn Diego Sanchez. Og han droppet vel Sanchez, hvis jeg husker riktig, med et kne til kroppen. Og når da Sanchez gikk ned på det ene kneet, så fortsatte han, og da traff han rett i panna. Jeg synes Sanchez, det er veldig forståelig, og det er at han velger å si at han ikke kan fortsette, hvis du tenker businessmessig. Men allikevel så føler jeg at det var jo hjembyen hans, og han var hjemmefighter, og det var bare ett eller to minutter igjen. Så å fortsette der for fansen, det kunne han unne oss. Pereira er en fighter jeg mener er blir sett på som litt dårligere enn det han egentlig er, på grunn av han gjør så mye fancy triks. Hvis vi husker at han møtte en veldig god fighter i Danny Roberts i UFC-debuten hans, der han knocket han ut i første runde med flying knee etterfulgt av en kryss. Så han er en utrolig teknisk striker. Ok, tusen takk til Benny. Vi går over til hovedkampen. Fantastisk. Helt enig. Ja. Neste kamp er jo mellom Corey Anderson og Jan Blachowicz. Så Corey Anderson, som er kjent som en bryter, kommer ut veldig lett og fin på beina. De utveksler hurtige jabber, begge to, ja. Og begge to får litt utdeling. Ja, jeg synes Blachowicz traff først med jabbene sine, så begynte Anderson å prøve å matche det gamet, holde distansen og jabbe. Og så det varte jo ikke så, 3 minutter, var det vel? Ja. Og som du sier, Anderson holdt seg litt på utsida, var lett på foten, bevegde seg. Mens Blachowicz sto litt tyngre hele veien og hadde litt hodebevegelser. Mm. Og så tror jeg det var Anderson som skulle sparke et low kick og gikk inn, hvor Blachowicz sto ganske stødig og... slangen høyre hook, mistenker jeg at det var, ja. Og traff ganske klokkereint og sto ut Anderson på det ene slaget, ja. Som var veldig imponerende. Ja, han er utrolig farlig, Blachowicz. Ser liksom alltid veldig rolig og ser kanskje ikke så farlig ut frem til det eksploderer og smeller. Jeg synes han er en av de absolutt beste lettungvikterne, og egentlig har vært over en lang tid. En av de som alltid levererer, og har egentlig bare haft problem med det aller beste i divisjonen. Ja. Så vi får nå se Blachowicz i en titelkamp om ikke alt for lenge. Vi gleder oss. Ja. Videre, neste helg så skal Emil Mek. Yes, det gleder vi oss til. Gå kamp. Endelig dags for Emil å gå kamp i New Zealand. Så det er vel våres hovedkamp, ja. Den egentlige hovedkampen går jo mellom Paul Felder og Dan Hooker. Det blir også et fyrverkeri som vi gleder oss til. Benny, hva synes du om det kortet? Har du noen spesielle kamper på det kortet som du kan løfte fram? Ja, og jeg har noen som ikke er på det kortet også, som for eksempel Fury og Wilder, som er en veldig stor boksekamp. Jeg vet ikke om det er innenfor på den podcasten. Det er klart det, men, du får si hva du vil, Benny. Ja, det er jo en rematch, og det er jo en utrolig stor kamp. Skal ikke snakke alt for mye om akkurat den, for det er jo ikke MMA, men det er noe vi alle bør glede oss veldig til. Definitivt. Så er det jo Emil som går. Det blir utrolig spennende, han har jo slitt med mye skader og sånn. Sist kamp han hadde var vel i sommeren 2018. Hvis jeg husker det riktig. Det stemmer, ja. Da han gikk mot Fabinski. Og så har han tidligere møtt den nåværende veltevektmesteren, Kamaru Usman. Mm. Der han har hatt en av de bedre prestasjonene vi har sett mot Usman fra tidligere fightere.
Så nå har Emil jobbet knallhardt, og det blir utrolig spennende å se hva han bringer til oktagonen nå på lørdag. Det blir det. Vi takker for det, Benny, og vi takker for oss denne gangen på gjensyn om en uke. Fred ut.